Er det det? Du drepte hackeren da. Oh! Jeg holdt på å drepe han. Nei! Ja, jeg spør henne om man kan komme på serveren vår. Ja. Anne? Han kommer til deg nå for å gi deg item. Ja. Seil? Nei. Er du elektro? Har du funnet den der et kjør nå? Hører du lyden av chopperen min? Hæ? Jeg skal prøve å lande på fotballbanen. Det er jo flammer overalt her, da. Kom bort til... Hæ? Jeg kan ikke følge med på andre ting i chopperen min. Hæ? Ja, jeg ser henne. Jeg er flink til å kjøre. Jeg er rett over dere. Ja. Vent. Jeg må konse.
Men bil er jo dere kjører, da.